er vi i gang. Årets første dag. Årets første fisketur. Stille og nydelig på sjøen i dag. Tåka har lettet, så nå er jeg klar. Klar for å prøve meg litt etter lysing. Kanskje blåkjeft, kanskje glassvær, hvis det er sjansen byr seg. Vi får se. I hvert fall er det deilig å være ute på sjøen igjen. Havfiskeren 2022 startet ved midnatt. Var det frem til 1. desember. Spent på hvordan det blir i år. 24 arter nå i stedet for 18. Men bare 18 arter er tellende, så litt annet konsept enn forrige gang. Men det blir veldig spennende med både nye artene og nye konseptet, så jeg gleder meg vilt. Det gjelder bare å komme i gang og kose seg på sjøen. Liten lysing der, kanskje. Fisker med en ganske stor makrell. Ja, spesielt liten var det nok ikke. Damn! En lysing var det. Han falt da, vet du. Nei, det gjorde han ikke. Adrenalinkick allerede. Og da igjen av nyåret. Det blir ikke bedre enn det her, altså. Kommer den. Ja. Vi tar den med. Grei start på nyåret. Den gikk og puslet og styret noe felt. Jeg vil ikke ta ordentlig, men kanskje litt stor fisk. Jeg vet ikke. Det er i hvert fall lysingen inne da. Grei size var det også. De har organisert kassa mi litt, så det skal være lettere å finne fram. Så langt, meget fornøyd med løsningen. Det var et brutalt take. Han bare måkte i. Jeg rakk ikke engang å få slått på kamera på tilslaget. Ikke så stor da.
Det var noe aggressiv. Han hadde bestemt seg for å ta den her. Se om han ikke kommer snart. Ikke så mye vind akkurat nå, men det er en del drift allikevel. Så han ligger på 07-08. Derfor har jeg måttet fiske med litt større fireball enn vanlig. En 400-500 grams fireball det her. Med hel makrell. Noe hjemmesnekker og greier. Det funker. Vi får se om det kommer en lysing til, eller om dette er noe annet. Det er vel sikkert en lysing, er det ikke det? Nei. Det var en sein, det. Kroki. Vi tar den med. Ja. Slapp. Nei. Nå kommer det noe nede i djupet. Det er en sei til det der. Nei. Hyse. En hyse på fireball. Ja vel, det er første gangen. Den tok gvast. Vild og gal var han. Ja, må han tro hva dette er for noe. Det er lange det her, kanskje. Nei, det tok alt for mye fart til å være lange. Kan jo være sei. Inne på 40 meter. Vi har nesten tippet på lyr, altså. Sei eller lyr. Sjelden har jeg fått sånne utras på noen annen fisk på så grunt vann. Nå kommer den straks. Der får vi svar på hva dette var for noe rart. Ja, det var akkurat det, ja. En isei. Ja, ja, ja. Grei size. På et par makrellfiléer. Og måter ned. Vi ser hva som gjemte seg her inne på grunna. Liten gange. Jeg tror vi skal klare å redde. Midt i pizzaspisinga så kom det jo en og glesa til her. Litt tung for å være blåkjeft, tror jeg. Det er en svære blåkjeft. Klomståling, men det gikk jo bra. Den der var ikke liten, altså.
Ja. 1,4. Kjører vi release av en flotte fisken her. Svær, altså.